en nabo som skikkelig creepy. Han ser på meg og smiler. Han har blå øyne. Ikke blå som himmelen, men som veggene på det stedet jeg hjemmeborten egentlig meg. For hvis jeg slipper løs den siden, kommer Facebook til å si jeg liker ikke den ekte deg. Så jeg holder den tilbake på stedet med blå vegger hvor den trygg, for hvis noen hadde sagt at den jeg egentlig falsk eller stygg, hadde jeg hjemmebort enda mer av meg selv, og det stedet hadde blitt større og større, helt til jeg hadde følt meg blå hver kveld. Han har svart hår. Ikke svart som natta, men som fravær av lys. Og det ikke det samme. For om natta blir bortgjemt skam, og bortgjemt skyld, lyst opp av stjerner og måne, for der, bak lukkede dører og lukkede øyne, det ingen som hører de som lider, de som dør. Og det det egentlige mørket. Det farlige mørket hvor vi ikke leter, så vi ikke kan finne, så vi slipper å skjønne at når vi åpner opp øynene våre, vi blinde. Hadde vi vært i stand til å se, hadde vi frivillig vært med på å bygge opp et samfunn hvor god og nådig følger blind og grådig, og jeg orker ikke ta det ordentlig inn. For jeg fæl hvis jeg ser, og jeg feig om jeg blind. Han har et åpent ansikt. Ikke åpent som havet, men som tomrommet mellom et fritt land og et land der ingen lenger kan være. Tomrommet kjenner ingen grenser, selv om landene skilles med et gjerde. Tomrommet vet ikke død fra liv, godhet fra ondskap. Tomrommet frakter samme mengde oksygen til den sørgende enke som til mannen som skyld i hennes tap. For tomrommet følger ikke menneskets lover. Tomrommet alltid og aldri rettferdig. Tomrommet alltid og aldri verdig. Tomrommet alt og alt som finnes i tomrom. Tomrommet X og X. Sine veier uransakelige. Han kledd i rødt. Ikke rødt som blod, men som kinnene og panna til et gråtende barn som klamrer seg fast i handa til en kropp med ansiktet ned i sanda. Med ingenting å leve for lenger. Det røde i ansiktet representerer et brøl av vrede som man holder nede, men selv om ingen kan se det et frø sånn inne i barnet som holder den tunge hånda. Helt til den så tung at han må slippe. Og akkurat i det øyeblikket begynner smertens frø å gro. Barnet blir eldre som årene går. Frøet blir en plante. Planten blomstrer for hver tåre han feller. Og når han gråter, vokser et tre som blir større og sterkere, som knuser han innenfra, bryter ut gjennom hodeskallen med makt, flår han levende og bruker han som drakt. Helt til det ikke noe igjen av barnet som gjenstår. Uten